Dette bildene man ikke ønsker å se etter et skirenn. Emil Hegle Svendsen ble liggende urørlig I målområdet I 10 minutter. Really? Yes. Okay. And they, what happened? I don't know. I think he gave a lot of energy, and but I didn't know that he was collapsed. Nei, du, jeg har ikke fått det med meg. Jeg så det på storskjermen nå, så jeg gikk jo lamene et par runder der ute, så jeg kjente jo på kroppen når jeg gikk I lamene at han ikke hadde sin beste dag, så han har sikkert presset seg veldig hardt for å få ut sitt beste likevel. Det ble kaotiske minutter for det norske laget. Maybe I don't know if something's wrong or I didn't know about that this collapse just now. Før en totalt utslitt Hegle Svendsen ble hjulpet vekk fra målområdet. Han ble tatt om av helsepersonell og den norske legen, og ble til slutt fraktet til en legesjekk I ambulanse. I en pressemelding fra Norges skiskytteforbund I kveld, sier landslagslege Petter Sørensen at Hegle Svendsen har det bra, og at kollapsen trolig skyldtes et blodtrykksfall som følge av utmattelse og høy temperatur I luften. Selv uttaler 31-åringen at det var en ubehagelig opplevelse, og at han usikker på om han går morgendagens jaktstart. Han har dessverre fått veldig mye å gjøre I dag, den norske landslagslegen Petter Sørensen. Først og fremst så lurer vi veldig på hvordan det går med Emil Hegle Svendsen. Nei, Emil har det bra. Han har vært nede og spist middag med resten av gjengen og har det fint nå. Hva det som skjedde? Han fikk et blodtrykksfall etter han kom I mål. Så da har han gått og tatt seg helt ut, og så var det godt og varmt I dag. Da kommer en reaksjon på det. Hvordan var den opplevelsen for Emil? Det var skremmende for Emil. Ubehagelig, men nå han med godt mot og godt fattet. Hva betyr dette for morgendagen? Ser vi han I en jaktstart? Den diskusjonen ikke helt ferdig ennå. Emil og jeg tar en sånn ny medisinsk vurdering nå ut på kvelden. Vi bare tar en normal status. Da forventer jeg at alt normalt, og så får vi diskutere litt hva som smart totalt sett etter det. Men hvis alt normalt, betyr det at han egentlig kan gå? Det I hvert fall ikke utelukket nå, men sannsynligheten for at han går vel mindre enn at han går, ja. Det noen fare for at han også mister resten av VM? Ikke sånn jeg ser det nå. Det får vi bare se. Jeg tror det går bra. Kommer dere til å ta en diskusjon med resten av laget om det? Nei, det blir en diskusjon mellom Emil og meg I første omgang, og så inn mot trenerteamet etterpå. Du får gå og ta vare på Emil, sørg for at han har det bra. Takk for det. Tusen takk for praten. Ja, det går altså bra med Emil Hegle Svendsen, og det vi veldig, veldig glad for å høre.